Hei, hei! I dagens tid for hobby, møbeldekorasjon og bord, hva er det vi skal gjøre i dag? Du, i dag har vi fått oss et lite, ja, si nattbord, som vi skal dekorere med en lite blomstermaleri. Og da er det disse her, inne i midten her, som er vanskelig å få at det blir helt presist. Ja! Sånn, om det skvetter litt. Skvetter litt rundt omkring i rommet. Det er en del av kosen. Det er underhold. Sant? Da bruker vi gjerne faktisk rommet som palett. Ja. Man kanskje får signert verket sitt, ja, slik at man i generasjoner vil huske hvem som malte akkurat denne rosen. Sånn. Yes. Da kommer altså til slutt. En liten signatur. Da begynner vi med meg. Jeg må ha meg. Der! Det er mitt navn, takk. Sånn! Der har vi den. Der. Vær så god. Fiks ferdig fin. Møbeldekorert rose på nattbordet. Et nattbord har fått nytt liv. Takk for oss. Det skal bli fint, jeg. Du fikk litt sånn litt liv. Liv. Hei, hei, og velkommen til Tid for Hobby. Det med å mikse seg en drink, det trenger ikke nødvendigvis å være bare at man mikser sprit og brus. Det kan være så mye mer enn det, og i dag i Tid for Hobby så skal vi altså ta for oss kunsten bartending og flaring. Bård, du har sett litt nærmere på disse to. Det har jeg. Det å mikse drinken, det går jo selvfølgelig ut på å blande seg noe som man synes smaker godt, men som også gir den lille effekten på vin som vi ønsker. Ja! Så hvis vi begynner med ginen, yes, oppi her, så tar vi en litt sånn frukt. Mix! Ja! Og blande oppi. Her! Yes! Sånn. Noen blader med mynte. Det er litt mynte du bruker her, ja. Ja. Har du en morter, så kan det være fint å bruke. Sånn. Man kan jo gjerne, hvis man lurer på ting, så kan man jo oppsøke litt litteratur og finne ut av hvordan man skal blande disse tingene. Så er det den velkjente over hodet. Der har vi den, og da er det å... Skal vi se! Da smekker den oppi, og så sier vi skål! Skål! Men, i dag skal vi jo snakke litt om flaring. Og flaring er jo da kunsten med å servere dette på en litt stilig måte. Og da får du gjerne drinken på den måten. Flaring! Ah! Du kan flare med en venn, du kan si hei! Hopp! Double pouring. To flasker, ett glass. Ingen grunn. Ai, ai, ai! Til å bruke en flaske om gangen. Speed pouring. Ok, here we go. Sånn. Man kan gjerne sette glassen i bevegelse i stedet for. Ja. Det som de sier, man må knuse noen glass for å lage en god cocktail. Ja. Det var det vi hadde for i dag. Skål! Skål!